Hello, folkens! Time to get the party started again. Nei, da er det bare tøys, men ok. Orange blob, folkens. Blob? Blob. Orange blob. Et funkende. Orange blob. Det er en ganske snasen frukt det her, altså. Fin størrelse på. Nå er jo dette da en chili-skake. Det er så ekstremt potent. Altså kraftig. Potent. Ja, dritig. Skal vi se. Denne har jeg da aldri vært borti før. Den ligger mellom 100 og 150 000 Scoville units, altså galninger. Mm. Ja, denne har en litt sånn syrlig aroma. Fruktig. Ja, det fikk ikke så mye ut av det. Men uansett av Orange Blob, jeg synes faktisk formen på den er fantastisk fin. Den ser virkelig innbydende ut. Det er sånn at du bare liksom bare kjører innpå. Så Orange Blob, Dere er enige med meg, han ser nice ut. Hæ? Han ser virkelig lekker ut. Det er inni også, når du har skjært av toppen. Så det er da nok en chili produsert av Arctic Chili. Jeg kjøpte en forundringspose. Du får kjøpt sånn chili mix pose. En del av de chiliene som var der er veldig vanskelig å identifisere, men det er et par av de som skiller seg ut og som er veldig enkle å identifisere. Orange Blob var en av de. Jeg hadde her tidligere også en habanero på Peruvian White. Det var en av de jeg klarte å identifisere. Så dette her, det er ganske spennende å kjøpe sånne mix-pakker med chili. For du vet aldri hva du får. Det er som et kinderegg, bare at du får, hva var det da? 25 forskjellige frukter. Ja, jeg tror jo, 25 forskjellige frukter. Og da begynner vi å snakke at dag og dag har du litt å smake på. Og litt å kose deg med. Så en del av de visste jeg hva var, og jeg hadde bruk for de, så jeg har allerede brukt de. Noen av de har jeg spist. Dessverre uten å lage video, for jeg visste ikke hva de heter. Og noen av de kicka ass. Men denne skal være ganske mild og fin. Skal ligge på 100 og 150 000 galninger. Så da er det bare å si skål. Og så kjører vi på. Ja, en ganske mild chili. Kjenner den litt grann. Det er ikke sånn. Dette var en veldig
Ok, nå skal vi dra smaken her først. Veldig, veldig søt. Jeg kjenner den der gode, søte ettersmaken, og så kommer det en liten syrlighet nå, kjenner jeg. Så du har den begynnelsen med den søte, etterfylt med en fin, veldig liten, tirrende syrlighet. Heten, altså styrken, den legger seg litt på tunga, men det er ekstremt lite, i hvert fall for min del. Fikk litt sånn der påskefølelse, clementin, quick lunch. Jeg merker hvordan du kan assosiere en chili med sånne settinger. Nei, det er sånne chilier som gjør deg glad, rett og slett. En sånn her... Nei, det er bare... Fantastisk! Det er så godt når du får sånne. For det er ikke ofte du får chilier med så mye smak. Chili, så jeg gjerne skulle ha lagt en litt funky saus med, altså. Jeg fikk en god idé. Og den ideen, den skal jeg prøve å realisere. Men da må jeg jo ha mer. Jeg kan ikke lage saus med den der. Så dette her må vi finne ut av. Ja, den der var virkelig god, men nå kjenner jeg, nå begynner det å... Jeg tygde jo på den siden også. Så nå kjenner jeg, nå begynner heten å brese litt over tunga. Men det er fortsatt ikke så intenst at det gjør vondt. Langt derifra. Det er bare en sånn her fin, liten, pirrende følelse. Så dette her var rett og slett en... Kose chili. Kose, kose, kose chili. Det er sånn lørdagsgodt, rett og slett. Nei, det er bare en ting å si. Arctic chili. Perfekt. Nok en gang. Og jeg gjentar meg selv kanskje, men subscribe på YouTube. Chili Chell, og samme på Facebook, Chili Chell, og ta deg en tur innom Arctic Chili. Så tenker jeg at det blir orden på sakene. Det er mye godt på begge sider. Så, med det, så sier jeg takk for meg, på gjensyn, og jeg gleder meg til neste gang. For hvem vet hva som kommer da? Da kommer nok en druser av en frukt, skal jeg vel tro. Så da sier jeg adios, amigos! Neida, bare tøys med dere.